Hjertelig velkommen til min kanal. På kanalen min så legger jeg ut gaming og vlogger av og til. Og mye annet, hvis du liker det, så har jeg kommet til rett sted. Nå får du se noe som ligger på kanalen min. Kjemme, brannet er i første omgang, bare en fil. Ja, så jeg beklager at det ikke har kommet så mange videoer i det siste. Det er fordi at jeg har ikke noen planer for nye serier, annet enn FIFA-serien. Så jeg driver også å planlegge litt mer serier, og for at jeg har vært litt sånn små umotivert litt her og der. Så jeg prøver å planlegge fremtiden til kanalen, basically, jeg driver å tenke om hvor spill jeg skal lage nye serier og sånn. En annen dag da. Og så her skal jeg vise dere en fikk jeg i et så 2 kilometers egg. Det er en Charmander på CP54. Og så ser dere at jeg har 4 Charmander candy. Og så trenger jeg 24 her de trenger 25 Charmander candy for å elvolve den. Og når jeg fikk den, ja, så trodde ikke at det skulle komme Charmander. Jeg var så spent på å få det, for det var det første 2 kilometers egget som jeg hadde klekket, en sånn starter. Det første egget fikk det ikke på måte som starter egg. Så ser dere Bulbasaur her, og den er på CP14. Jeg tar også power-upet den, yes, ja, jeg gjør det. Nå fikk jeg en, kan jeg makse power-upen nå, hvis jeg får dette da. Ja, ser dere at jeg prøver å makse power-upen der. Jeg prøver maks power-upen ikke, men jeg fikk ikke til dem. Jeg prøver bare å power-upen. Som jeg sjekker om jeg har nok... ja, nok ender det ut. Jeg var ved en ratata, så da tar jeg og gjør det. Og jeg blir... jeg synes ikke... har skikket den forrige videoen på kanalen, det var en sånn kort sånn innvitt om infovideo om dere kunne inn jeg skal ha snart. Så kan du gå og sjekke ut den.
Hvis du likte det du så nettopp, så anbefaler jeg deg å abonner på kanalen her og like videoen her, så snakkes vi i mine fremtidige videoer.